Og jeg, tusen takk for at jeg får være her. Jeg ble invitert av Fjernsynsforeningen for å fortelle min pasienthistorie fra sykdomsperioden, diagnose til håndtering av hverdagen. Og jeg, det hele begynte for nesten 4 år siden, når jeg var 36. Jeg jobbet som økonomikonsulent på et asylmottak. Og jeg, det var for meg en meget givende jobb. Men det var også en veldig krevende jobb, så når jeg begynte med hodepine, så tenkte jeg, det hører litt, det hører til, sant? Så jeg var veldig, veldig lite bekymret. Det skjedde oftere og oftere at jeg måtte dra på Kiwien og kjøpe meg Paracet, og jeg gikk etter hvert gjennom en pakke per uke. Men jeg var veldig lite bekymret fortsatt, fordi jeg var ganske anspent i nakken med skuldrene. Så jeg tenkte det var egentlig bare til å finne seg en god kiropraktor og løse problemer og fortsette å jobbe. Det var utrolig godt å gå til en kiropraktor, for han bekreftet nøyaktig det jeg ønsket å høre. Jeg var anspent, jeg var stresset, og det var grunnen for at jeg hadde hodepine. Det gikk omtrent et halvt år, og så bestemte jeg at okay, det er kanskje litt for mye stress. Det er for krevende. Kanskje jeg må bare finne meg en jobb som er litt mindre slitsom. Og jeg søkte meg inn hos en bedrift som solgte lekeapparater til lekeplasser. Og tenkte, hvor mye mer positivt kan det egentlig være? Selge disse og sånt til barn. Super, ja, til foreldrene. Men det gikk ikke. Ja, tusen takk. Det er en bra natur. Det blir noe glad for her. Vær så god. Takk. Hvordan er det med utstyr? Jeg er bare redd at det er veldig mye pressing av han rett ved mikrofonen. Det her er livet, og det kommer til å bli et godt minne. Jeg ser det her igjen med litt passing. Ja, det er... Hvis du skal se det, jeg kommer til å tenke på, hvor mange diagnoser han har. Men her er livet langt fra perfekt, midt i blinken. Nei, problemet var at jobben i seg selv følte jeg var ganske positiv, men jeg hadde fortsatt vanvittig hodepine. Det var ikke hver dag, men skal vi si 4 av 7 dager uten så våknet jeg, og det bare dundret i veien. Så jeg sluttet i den jobben og tenkte, ok, jeg trenger en annen jobb, det må være løsningen. Og jeg fikk konstant bekreftelse fra kiropraktorer, etter hvert en manuellterapeut og en akupunktør som hadde fortalt meg at du er så anspent i ryggen og skuldrene og nakken din, det er ikke rart at du har hodepine. Så super, da er jeg egentlig bare til å senke skuldrene og pushe gjennom det og fortsette å jobbe. Så jeg fikk meg enda en ny jobb, og den var fantastisk. Jeg var prosjektsekretær i Helse Vest, og jeg vil si beste jobben jeg har hatt i mitt liv. De menneskene som ringte meg der, og som skulle settes opp mot psykologene som jobbet på kontoret, det var mennesker som var i skikkelig livskrise. Det var selvmord, det var alvorlig sykdom, det var bilulykker. Og jeg satt ikke bare på telefonen da jeg kunne sette over til kvalifiserte psykologer. Jeg hadde etter hvert laget meg en liste med telefonnummer til alle institusjoner i Bergensområdet, som på en liten som helst måte jobbet med psykisk helse. Så jeg følte at jeg virkelig, jeg gjorde noe bra. Jeg hadde fortsatt vanvittig hodepinne. Iblant ble hodepinne så kraftig at jeg bare begynte å kaste opp. Og jeg var fortsatt ikke så bekymret, for jeg tenkte at ja, jeg er noe. Jeg jobber bare litt mye, sant? Så det er bare til å jobbe like mye, men prøve å slappe av for mer i fritiden. Og det hjalp ikke. Så 2013-2014, over nytt år, så bestemte jeg at jeg trengte en pause. Jeg sa fra meg jobben. Og jeg skulle egentlig bare ta en liten pause og så finne meg noe nytt. Så jeg gikk litt på NAV-kurs, på jobbbørse og fulgte ut noen søknadsskjema. Og jeg var sliten.
det var vondt nesten hver dag nå. Jeg begynte å sjangle litt. Jeg satt bilen mot en mur når jeg skulle parkere. Og jeg klarte ikke helt å bedømme avstanden. Men jeg var på det tidspunktet litt grann... Jeg var ikke lenger meg selv. Så jeg skjønte ikke at jeg skulle egentlig ha gått til sykehuset for lenge siden. Så jeg bare pushet videre. Eventuelt ringte jeg fastlegen min og tenkte, nå, det var i februar, nå må jeg faktisk virkelig snakke med en lege, ikke med en kiropraktor. Og han presset litt på skuldrene min og sa, nei, vet du hva, det er sikkert bare spenningshodepinne. Bare gå hjem, slapp av, du får litt smertestillende, det går sikkert over. Og jeg klarte nesten ikke å komme meg fra legekontoret til busstoppet. Fordi sjanglet, hadde forferdelig vondt i hodet, synet mitt veivet litt grann venstre og høyre. Og så kjørte det ikke buss, så jeg måtte heike fra Sotra tilbake til Bergen. Og en uke senere så falt jeg i dusjen. Jeg bare stod der og tenkte, yes, ny dag, og au, hodepinne. Bam! Rett i bakken. Og min kone hørte det, og hva er det som er galt? Så nei, jeg falt. Hun ser på meg, den ene pupillen var nesten vekk, den andre fulgte nesten hele øyet. Så hun ringte moren sin, og bestemte da, ok, nei, nå er det rett til legevakten. Og vi kom til legevakten, og jeg fikk ikke så mye mer jeg lenger. Jeg var ganske langt vekk der på det tidspunktet. Jeg vet ikke hvor lang tid vi var der, men vi ble sendt rett videre til Haugaland til akutmottak. Og jeg kastet opp en gang til, og så husker jeg ingenting. Jeg har et bilde av en kar i hvit som sier at han var en av kirurgene som skulle operere meg. Og noen som vifter med et ark med en sånn Rochard-test eller noe sånt, og sier, dette er hjernesvulsten din. Ting begynte å falle på plass, men... Og så kom kirurgen igjen og sa, du, men ikke vær bekymret, jeg skal legge arret sånn at håret vokser over det, så du trenger ikke bekymre deg. Jeg begynte å le. Jeg har barbert hodet mitt i over 10 år, og altså, hår vokser over. Jeg synes han var festlig. Jeg våknet 3 dager senere, og da var jeg på vei inn til operasjonsbordet, og fikk beskjed at jeg skulle telle ned fra 100. Jeg kom til 90, og så våknet jeg i et mørkt rom, og kirurgen sitter ved siden av meg, og det er litt bevegelse i mørket. Og kirurgen sier, du, det gikk bra, vi fikk fjernet svulsten din. Mm-hmm. Og så står det en kar ved siden av meg, afrikansk, og så ser han. Hvor kommer du fra? Og han sier, nei, jeg er fra Eritrea. Nei! Jeg har møtt folk fra Eritrea før. Dere er et så hyggelig folkestamme, altså. Og han ga meg hånden, smilte litt pinlig berørt, og jeg begynte å gi komplimenter til alle de menneskene rundt meg, og komplimenterte både menn og kvinner, fordi de var så utrolig fantastiske. Og så spurte noen, kan han få litt mer morfin? Ja, han kan få litt mer, sier kronen. Ah, morfin. Morfin er morsom. Jeg ble flyttet ut til et rom der jeg skulle våkne skikkelig og få litt check-up. Og foreldrene mine kom inn. Og hele denne godfølelsen som jeg hadde fra morfin, den bare forsvant. Fordi moren min, hun holdt seg rimelig kontrollert, rimelig rolig. Faren min var... Han skalf, han var kritthvit i ansiktet, og jeg har aldri sett faren min gråte. Og jeg tenkte, ok, det er nå nesten, det er hvert øyeblikk at han begynner. Og jeg følte meg så dårlig. Ikke på grunn av operasjonen, eller at jeg begynte å skjønne at noe var alvorlig galt med meg, men fordi jeg så at hva det nå er jeg hadde gjort, gjorde foreldrene mine, gjorde faren min så utrolig lei seg. De gikk, og jeg lå der og begynte å våkne og bli litt mer klar i hodet. Og så kommer det plutselig en sykepleier, 1,60 meter, liten pen jente. Så du,
Vi har sjekket blodprøvene og puls, og du har det egentlig rimelig greit, så vi skal flytte deg til en annen avdeling. Men før vi gjør det, så skal vi fjerne kateteret. Åja, Ja, men skal jeg få bedøvelse da? Og hun ser opp meg. Nei. Tuller du? Jeg trodde vi hadde en dialog. Hun visste bedre. Det var mer sånn at hun bestemte hva jeg måtte følge etter. Så ble jeg kvitt kateteret mitt. Jeg ble sendt på nefrokirurgisk avdeling og skulle få oppfølging og sånn. Og så våknet jeg midt om natten. Og det var februar selvfølgelig, det regnet. Og jeg klarte så å komme meg til vindueskarmen, jeg kikket ut, Bergen, lys, regn. Og jeg tenkte, du har kreft. Gjerne svulst, du har følt deg elendig, du har kastet opp hele tiden, du har forferdelig smerte, du har kreft. Og jeg prøvde å skjønne hva det betyr. Jeg prøvde å få en eller annen balanse i det som skjedde. Et eller annet mulighet for å få verden til å snu og spinne rundt og rundt og rundt. Og jeg klarte det ikke. Jeg bare satt der. Prøvde å få tak i et eller annet som jeg kunne holde meg fast i. Og det var ingenting. Det bare gikk ikke. Og jeg bare fortvilet. Og jeg trodde at det var ille. Men det var egentlig bare en veldig, veldig sakte begynnelse. For neste morgen så kommer det en sykepleier inn på rommet og sier, du, ja, god morgen, Jørg, nå skal du gå på do. Ja, trenger du hjelp? Kanskje litt, så hun støtter meg litt, vi går inn på do. Hun går ut, takk, jeg gjør det jeg har gjort i 36 år. Går ut, legger meg ned, og så står hun da med en ultralyd-greie. Og hun sjekker og sier, du har fortsatt 2 liter med væske i blæren din. Så jeg har nettopp vært på do, jeg har tisset som en hest. Det er helt umulig. Så nei, du ser det her selv. Og hun viser meg på skjermen, ja, det er 2 liter med væske oppi her. Så jeg bare prøver en gang til, så jeg må ikke på do, jeg har nettopp vært. Prøv, sier hun. Så jeg prøver en gang til. Ikke en dråpe. Jeg er ferdig. Det er sånn, det skal være 2 liter oppi der. Det er helt normalt, sier jeg til hun. Hun forsvinner, hun kommer tilbake. Dette tilsvarer omtrent en engangskateter. Bare at den er så lang. Da står hun med den gummislangen, 1,50 meter, 50, 60, liten jente, akkurat som alle de andre møter. Og sier, du, siden du ikke klarer å tømme blæren din, du er veldig svak, du risikerer alvorlige infeksjoner, nå skal du få en tømming. Hva mener du med det, spør jeg. Hva jeg tenker, hun tuller. Nei, vi skal ta denne engangskateteren, så skal vi føre den inn i urinveien din, forbi prostataen og inn i blæren. Og så tømmer vi blæren din. Du har rett og slett en lat blære. Veldig vanlig. Unge menn får det ganske ofte etter at kateteret er fjernet. Blæren glemmer å tømme seg, og da må vi rett og slett tømme den manuelt. Ja. Sånn at blæren på nytt lærer seg å gjøre det selv. Og jeg var ganske god, men jeg reiste meg så langt som jeg gjorde. Nei. Og hun snudde og gikk. Og jeg tenkte, ja, jeg er kanskje ganske syk og god, men ikke at en sånn liten jente kommer og bestemmer over meg. Og døren åpner seg, og så står det en 2 meter høy og skjeggete kar, kledd i hvit. Men nøyaktig, samme slang. Ja, noen menn føler at det er litt mer behagelig når det er en mann som legger det. Så vi snakket litt, og det var ikke helt en dialog slik jeg hadde satt det for meg. Og jeg fikk min første tømming. Og jeg ble så skremt at jeg rett og slett nektet å drikke resten av dagen. Ikke en dråpe kom inn. Og det var nesten ingen som fikk det med seg, bortsett fra min kone, og hun var litt villig til å gi meg litt slekk. Så jeg sov den natten, jeg våknet neste morgen, sykepleieren kommer inn og sier, ja, skal du gå på do? Så nei, ingen problem. Jeg hadde ikke drukket noe, sant? Så jeg tenkte, dette bør gå fint.
Og inn på do, tisser litt, går ut, sjekk. Og han ser på meg, ja du, det er nesten 2 liter væske i blæren din. Og dessuten er nyreverdiene dine ganske elendige. Men hvordan er det mulig? Jeg har ikke drukket noe. Det kan ikke være væske. Det må være feil. Den maskinen funker ikke. Så vet du hva? Nyrene dine, de produserer væske hele tiden. Om du drikker eller ikke. Det må ganske lenge til du ikke drikker, før du faktisk ikke har vann i blærene. Så vi må få en ny tømming her. Jeg fikk den dag 3 tømminger, og ingen var på noen som helst måte morsom. Det var ikke det at det var vondt. Det var det at jeg følte at jeg mest fullstendig kontroll over min egen kropp. Jeg følte meg krenket. Jeg følte rett og slett at jeg mest fullstendig alt som betydde noe for meg. Dette var mitt liv. Det var meg som skulle styre det. Det er meg som bør bestemme over det. Og alt dette var vekk. Det var dverger på 1,60 med hvite frakker som bestemte hva som skjer med meg. Og gjorde ting som jeg oppfattet som så ubehagelig. Det var helt forferdelig. Så kom kvelden. Og det kom en sykepleier. Ung jente, ung kvinne. Tatoveringer, arme, begge sider. Skikkelig sånn. Rocker jente, sant? Og jeg var skjeven, og hun sa, ja, Jack, skal du gå på do? Så skal jeg gå på do. Og gikk på do, kom ut, og selvfølgelig, det var fortsatt ganske mye væske, og hun sjekket. Så du, du vet at du ikke kan gå hjem før du klarer å tisse skikkelig. Så ja. Men det finnes folk som må tømme seg selv på grunn av en eller annen sykdom. De henter seg en pakke med engangskateter i apotek, og så 2-3 ganger om dagen så tømmer de blæren sin. Det finnes. Og det var da jeg så min sjanse. Jeg tenkte, det er her. Her kan jeg ta tilbake kontroll over mitt liv. Jeg trenger det, jeg har behov for det. Vær så snill, forstå det. Så jeg spurte veldig forsiktig, du, er det ok at jeg gjør det selv nå? Og hun ser på meg, og så ser hun meg. Og hun skjønner og ser mitt behov for å få litt kontroll tilbake, for å få livet til å... at jeg slutter å spinne rundt meg. Så sier han, ok, jeg sitter ved siden av deg, jeg kontrollerer at du gjør det rett, jeg kontrollerer hygienen, men du legger kateteret. Det var dag 3 etter operasjonen, jeg satt naken på sengekanten, ung kvinne som jeg ikke kjente, jeg husker ikke hva hun heter, sitter ved siden av meg, og jeg legger meg mitt første engangskateter. Det var et definerende øyeblikk i min sykdomshistorie. Og det var da jeg begynte å skjønne at det er ganske mye som vi faktisk kan gjøre selv, om vi tør. Jeg ble skrevet ut fra sykehuset, kom tilbake etter 3 uker, følte meg egentlig rimelig bra. Ikke noe hodepinne, jeg gikk på smertestillende en uke eller noe sånt, etter at jeg var skrevet ut fra sykehuset. Og jeg var egentlig klar. Og så står jeg sammen med min kone der på sykehuset, kirurgen kommer og sier du. Altså, vi har fått patologirapporten tilbake, og det er dessverre sånn at du trenger mer behandling. Ok, tenker jeg, det var ikke helt uforventet. Du har kreft. Skjønte det, ja. Det er grad 4, så du kommer sannsynligvis ikke til å bli så gammel. Jeg visste at det var noe, jeg visste at det var galt, men jeg regnet ikke med at det skulle være så galt. Jeg klarte ikke å reagere der og da, jeg var bare helt i sjokk. Jeg gikk hjem, og så sent om natten, så bare våknet jeg og begynte å gråte. Jeg var livredd. Jeg var 36 år gammel, jeg har ikke lyst til å dø. Jeg har nettopp begynt. Akkurat da jeg tjener nok penger for å faktisk kose meg. Jeg vurderte å ta motorsykkellappen, skulle kjøpe meg halfkajak, dra på en kul ferie ny og ny. Det var akkurat nå det virkelig. Jeg var i gang med livet, og så fikk jeg beskjed at jeg har ikke mye tid. Det var ille. Så begynte behandling. 30 runder med stråling, og i løpet av 9 måneder fikk jeg
jeg vet ikke hvor mange runder vi selger, nok for at jeg på slutten la meg ned om kvelden, reiser meg neste morgen, og jeg klarte ikke å gjøre noe. Jeg kom meg fra soverommet inn til stuen, kollapset ned på sofaen, og det var da jeg ble. De neste tre månedene var jeg så sliten. Jeg klarte å ta den første banneren min, whisky, ut på tur, 100 meter gaten ned og opp igjen. Og så var jeg på sofaen igjen, måtte sove, måtte hvile. Jeg var så sliten. Ikke bare i kroppen, men i hodet, i sjelen. Det var ingenting som gikk. Jeg klarte ikke å motivere meg. Jeg klarte ikke å høre høye lyder, sterk lys. Det bare alt var for mye. Min kone sa, men vet du hva? Du må komme deg litt ut. Bli med meg på butikk. Vi skal på Kiwin, vi handler litt grann mat. Du kan holde deg fast i handlevognen. Men du må bevege deg litt. Jeg skjønte poenget. Så jeg holdt meg fast i handlevognen når vi kom frem og begynte å dutte. Og ja, dette går bra, dette går bra. Og så først, rett ved inngang, frykt. Knallfarger. Jeg reagerer vanligvis ikke, eller har før ikke reagert på det, men nå følte jeg at det var veldig intense farger. En haug med mennesker som flytter seg, alle litt grann sånn, snakker litt grann, diskuterer, ler. Og jeg begynner å få den følelsen at luften rundt meg blir tettere. Og min kone sier, hun skal finne litt ting og tang, om jeg ikke vil bare stå litt i et hjørne, og så kommer hun om et øyeblikk. Ja, det gjør vi. Så jeg dytter retning kjøleskapene, står ved siden av melken, og så plutselig begynner en av disse lysrørene å flakre litt grann. Jeg falt ned på mine knær og håpte at noen skulle oppdage at jeg har det helt forferdelig og var så snill for meg ut derfra. Jeg fikk en vanvittig panikanfall. Jeg hadde sånn angst. Jeg ble forvirret. Jeg skjønte at jeg var på Kiwi. Men jeg hadde et utrolig behov for å komme meg ut derfra. Jeg må hjem, jeg må vekk, jeg må på et sted som er trygg. Men jeg klarte ikke å artikulere meg. Jeg bare var der nede på knærne og holdt fast i vognen. Håpte at min kone skulle komme veldig, veldig fort og dytte meg ut derfra. Jeg oppdaget etter hvert at det jeg opplevde var fatigue. Kronisk utmattelse. Etter hvert vet jeg at det er kronisk, fordi det har enda ikke forsvunnet. Etter kreftbehandling. Jeg trodde det var bare meg. Jeg våknet midt om natten. Jeg var skjelven, jeg var trøtt og utmattet. Jeg stod foran speilet. Og tenkte, hva faen? Hva i helvete er det som skjer? Hvis jeg bare har ett år, eller to år, eller tre år, jeg kan jo ikke bare ligge på sofaen. Jeg var så fortvilet. Hvordan skal man leve på den måten? Jeg hørte at onkologen min sa at nå er det bare livskvaliteten som gjelder. Hvordan i helvete skal man bygge opp livskvalitet når man ikke makter å gå lenger enn fra seng til sofaen? Det var en av de verste tidene som jeg har hatt i den sykdomsforløpet. Men, morsomt nok, så er fatigue noe som jeg den dagen i dag er takknemlig for å ha fått. For fatigue har gitt meg muligheten til å slåss tilbake og få mestringsøyeblikk. Det som skjedde var at jeg gruet meg veldig til å ta whisky ut på tur. Fordi det var 100 meter opp og ned gaten, og jeg ble veldig sliten, jeg måtte legge meg ned. Men en dag når jeg kom inn, så følte jeg litt etter. Tenkte, ja, jeg er sliten på kroppen, men jeg er veldig klar i hodet mitt. Det er ikke så tåkete. Det førte meg til en bevisst avgjørelse, og det var å stå opp fra sofaen, og de tre meter til balkongdøren, og åpner balkongdøren og slipper inn masse frisk luft. Det var det første steget, det første bevisste steget til å slå tilbake mot fatiguen. Det neste var at jeg fikk et brev. Jeg har en fetter i Tyskland som er farmasøyt, og han leverer medisin til en ung mann som har nøyaktig samme diagnose. Men denne unge mannen har levd med det i over 10 år. Og det var noe som var veldig spennende for meg. Og når jeg bare fetteren min om å etablere kontakt, så var jeg ikke sikker om det skjer noe.
Men det gjorde det, og jeg fikk den i posten, og det var en haug med informasjon som helt irrelevant, om urter som man hadde testet, og tees, og alternative behandlinger, og ting og tang. Men helt i begynnelsen så skrev han en setning som forandret livet mitt, og det var: det må være en bevisst avgjørelse om man ønsker å leve eller ikke. Og første tanken min var, denne unge mannen, helt klar hjerneskade. Få et dumt spørsmål. Men jeg kom ikke vekk fra det spørsmålet. Det kom igjen og igjen. Jeg tenkte mer og mer. Hvorfor stiller han det spørsmålet? Hvorfor skal man stille seg selv det spørsmålet? På et eller annet tidspunkt så plutselig falt ting på plass. Jeg tenkte, ok, hva er livet? Aksepter hva livet ditt er. Livet ditt er at du har en kreftdiagnose, du har fatigue, du er sliten, du er redd. Det er masse, masse angst i hverdagen nå. Likevel, er det det livet du vil ha, ønsker du å leve, så må du håndtere det. Så jeg laget meg en liste over alle de ting som skremte meg. Og som mann, første idé var egentlig, det er ikke noe. Om jeg dør nå, det er ok. Jeg har opplevd så mye i mitt liv, det er ikke så farlig. Løgn. Selvfølgelig er jeg redd for å dø. Jeg har ikke lyst til det. Jeg koser meg alt for mye. Ha det kjempegøy. Men ikke da. Den tiden var jeg fortsatt, jeg var meget sliten. Det var ikke så mye i mitt liv som jeg egentlig var glad for. Men jeg begynte å lage den listen. Hva er det som egentlig skremmer meg? Vær ærlig mot deg selv. Hva er det som er så forferdelig? Jeg liker ikke sykehus. Jeg hadde sykehusskrekk. Prøvde å unngå det så mye som mulig. Men etter 30 runder med stråling, piece of cake. Sånn. Hyggelige folk på Haugaland, veldig charmerende. Jeg kjente etter hvert alle som jobbet på stasjonen. Vi snakket om litteratur, vi snakket om mat, vi snakket om feriesteder, alt mulig. Så det var veldig hyggelig å gå på Haukeland da. Så sykehuskrekk, vekk. Sjøskrekk. Jeg kommer fra Stuttgart. Det er ikke noe særlig vann der, annet enn noen elver og noen bittesmå innsjøer da. Sjøen har jeg alltid oppfattet som litt skummelt, fordi det er mørkt, det er kaldt, det er dypt. Jeg vet ikke hva som er der nede. Så jeg gjorde det som jeg har drømt om lenge. Jeg kjøpte meg en havkajak. Ut, havkajak, rett her i nærheten Glesve. Fisker makrell fra kajak. Veltet 3-4 ganger. Sjø, helt greit. Hva er det som jeg er redd for? Tannlege. Ekkelt. Det finnes en roman som jeg har lest, Maratonmannen. Hovedkarakteren blir torturert av en tannlege. Etter det? Nei takk. Men jeg tenkte, ok. Jeg er rett tannlege. Ønsker jeg å bære det med meg? Nei. Så jeg googlet. Bæren, tannlege, tannlegeskrekk. Papp, tre resultater, topp tre, ringte alle, har dere plass. Kom frem, viste jeg at tannlegen min, basketballspillende ung kvinne. Veldig charmerende, det er kjempegøy å gå. Altså, sant? Jeg forklarte rett i byen, du, jeg er litt redd deg, eller det du står for. Og han ser på meg, ok, du er ikke den første som sier det, vi tar det veldig sakte, hun var veldig snill, veldig ok. Det går bra. Jeg synes fortsatt ikke tannlege er gøy, men jeg går hvert år, hvert kontroll. Kontroll. Jeg har kontroll på angsten min. Hva ellers er jeg redd for? Høydeskrekk. Bare det å være oppe i 3-4-5 meter senere, begynner å bli svimmel, så wow, kvalme. Ikke bra, så jeg tenkte, ok, jeg har ikke lyst til å bære det med meg. Jeg har prøvd å jobbe med det før, det gikk ikke. Det er noe eller aldri. Så jeg tok gondelen opp på Ulriken, og jeg var forferdelig kvalm når jeg stod i denne gondelgreien, så han er litt sånn ustø, men jeg er 5-6 meter over bakken, ikke vet jeg, jeg tror for høyt for min smak. Kjører opp, og når jeg kommer frem, signerer en ansvarsfraskrivelse, blir lenket fast til instruktør, og paragliding ned fra Ulriken. Og jeg trodde i siste øyeblikk at jeg egentlig skulle la være, spesielt etter denne ansvarsfraskrivelsen. Så. Men det øyeblikk da man blir lenket fast til en instruktør, og man beveger seg mot stupet, det er så 5-6 meter, og plutselig hører man i øret så bla, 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 og da løper man, løper man, løper man. Og så plutselig 50 meter, 100 meter. 200 meter, 300 meter, og ja, vi er langt over Ulriken. Den dagen var forholdene perfekt.
Så ikke bare klarte vi å holde høyden, vi klarte å stige. Vi var nesten 100-150 meter over toppen av Ulriken, og vi holdt oss der i over en halv time. Nært hjem til min kone sa, du, jeg tror jeg har klart det med høydeskrik. Supert, sier han, da går vi til klatrehallen. Klatrehallen. Det er ikke sånn at jeg er kvitt høydeskrik, men jeg kan jobbe med det. Og da tenkte jeg, ok, dette teller vi som en seier. Så var det det at jeg var redd for å være så sliten at jeg ikke klarer å bygge opp noe særlig sin livskvalitet. Og det var da jeg bygget videre på det med frisk luft og åpne døren. Hva ellers liker jeg, elsker jeg å gjøre som bygger opp litt muskler? Jeg elsker å svømme. Jeg var ikke sikker om det går, men jeg tenkte jeg skal teste. Og satt meg i bilen og kjørte til vestkanten. Dro på vannkanten, og det var bare fantastisk. Det øyeblikket da jeg gikk inn i bassenget, vannet gikk over hodet på meg, da våknet jeg. De har et terapibasseng, det er 6 meter lang, og jeg svømte frem og tilbake i 15 minutter. Og jeg var så stolt. For det var det meste jeg hadde beveget meg siden jeg var operert. Og det føltes kjempegodt. Det var da jeg bygget videre. 15 minutter, 30 minutter. Begynner å telle hvor mange baner svømmer vi. 50 baner, 100 baner, etter hvert 200 baner. I mellomtiden er rekorden min på 2100 meter som jeg svømte på en dag. Og så var det Damsgårdsfjell, Midtfjell som jeg kaller det, som er rett bak huset. Det er en stigning på, jeg vil si, 35-40 grader. Og det er gjørmete, og det er ofte veldig glatt. Og jeg tenkte, det skal være. Det har alltid vært min plan at jeg skal gå alle Bergensfjell en dag. Så jeg begynte med det. Og jeg var veldig motivert. Jeg tenkte, nå har du beveget deg en del. Du har kommet veldig langt. Du har hatt en MR-kontroll, og den var veldig bra. Ingen forandring. Nå skal du erobre fjelltoppen. Jeg kom halvveis, og så begynte det med lys som blinket foran øynene. Bakken som følte som det bare sklei vekk under meg. Jeg begynte å bli forvirret. Jeg begynte å bli redd. Jeg tenkte, nei, jeg må hjem. Jeg må legge meg ned. Jeg trenger å hvile. Dette går ikke. Så jeg snudde, og jeg gikk hjem, og jeg la meg ned. Og jeg var sliten og utmattet i 3-4 dager etterpå. Så prøvde jeg på nytt. Og jeg var så redd for at det samme skulle skje igjen. Og selvfølgelig skjedde det samme igjen. Jeg kom litt over halvveis og tenkte, nei, det går ikke. Jeg kan ikke. Jeg makter ikke. Jeg er ikke... Jeg har ikke den kontrollen over min kropp. Jeg er ikke sterk nok. Hvordan skal jeg klare dette? Og så oppdaget jeg at det fanns ting som kreftkaféen. Jeg tenkte, kanskje jeg finner andre som er som meg. Som kan hjelpe meg å finne litt balanse igjen. Bli bedre. Nytte livet mer. Så faren min snakket jeg med om det, og han sa, ja, men du, det er sikkert ganske mange ganske elendige historier. Vurder om du egentlig vil utsette deg for det. Kan du ikke være fornøyd med deg selv, altså, med familie, vi er her, vi støtter deg. Men jeg visste det selvfølgelig bedre, så jeg dro til kreftkaféen, åpnet døren. 12 personer, jeg var en av 3 menn, 30 års aldersforskjell. Og jeg følte meg så isolert. Det var helt elendig. Så gikk jeg på kurs på Montebello, og det var fantastisk, fordi det var ikke kursene, det var ikke foredragene som betydde noe for meg da. Det som var viktig, var at vi kunne sitte sammen om kvelden, en hel med kreftpasienter, og vi tøyset, og vi tullet, og vi fortalte vitser, vi lo, og vi var akkurat som normale mennesker. Og det betydde noe for meg. At det var faktisk lov å være normal, til tross for at man er syk. Og jeg tenkte ikke på det engang. Det var først når jeg så det, når jeg opplevde det og var en del av det, at det virkelig sank inn, hei, du har lov å ha det gøy. Slå deg løs. Gjør noe for deg selv. Det forandret livsperspektivet mitt ganske betraktelig. Jeg gikk på Facebook og fant flere grupper som
var fullt med mennesker som opplevde det samme som meg. Fatigue-grupper, hjernesvulstgrupper. Men det jeg først veldig fort fant ut av, var at veldig mange av dem som sleit, opplevde nøyaktig det samme som meg, eller veldig nærme. Men de snakket ikke om det. De hadde ikke overskudd. De klarte ikke å sette ord på ting. Eller kanskje så var det noen som ikke turde å si «Jeg har vært i situasjoner, jeg er fortsatt iblant i situasjoner, jeg er så redd! Jeg makter ikke, jeg kan ikke! Hjelp meg! Jeg får det ikke til!» For det krever ganske mye, og jeg mener spesielt av menn, å tilstå det. Å stå opp og si «Jeg er sliten. Jeg trenger hjelp.» Det krever utrolig mye for en mann å tilstå, først og fremst overfor seg selv, at man ikke strekker til. Det var her jeg følte at jeg kan gjøre noe. Det er her jeg kan stå frem og si, hei, dere er ikke alene. Ingen av dere er alene. Vi er så mange som sliter og som slåss. Vi har samme kampen. Og faktisk så er jeg overbevist om at det er lettere det øyeblikket da vi slipper tak til å stå overfor oss selv, overfor våre nærmere, at hele blant så er det bare for mye. Og om det hjelper, gråter litt grann. Jeg vet det hjelper meg. Og for, siden jeg har tatt den beslutningen og stått frem og sagt iblant, så makter jeg ikke. Får jeg så utrolig mye mer forståelse og støtte. Og det er så ufattelig. Det er både fint, men det er også veldig sårt å se at det er så mange menn som er så sliten, og som er redd, men som holder det inne, og som later som om, ja, det går fint. For jeg mener at det tar så mye av livskvaliteten, å late å være i en situasjon man ikke er i. Jeg føler at det beste for meg var den dagen da jeg tok den avgjørelsen. Bare slapp tak. Satt meg ned og gråd. Det løsnet. Det ble det rettet mye lettere å reise seg. Og det gjør meg ikke svak. Jeg føler at det har gjort meg mye, mye sterkere. Jeg er på et punkt i mitt liv. Jeg vet at jeg har en forferdelig diagnose. Jeg vet at vanligvis så betyr det at man våkker, men har ikke mye tid. Men jeg vet også at måten jeg håndterer hverdagen min, spesielt de dårlige dagene, gjør at jeg har en ufattelig god livskvalitet for den posisjonen jeg er i. For ikke bare håndterer jeg dårlige dager mye bedre enn noe enn jeg gjorde før. Jeg koser meg så utrolig mye mer på de gode dagene. Og jeg trenger ikke engang hele dagen. Når jeg står opp om morgenen, åpner øynene, jeg kan se fremover. Punkt. Stå opp. Jeg er ikke svimmel. Punkt. Tutter det i ørene? Nei. Punkt. Kommer meg til sofaen. Det regner ikke ute. Eie! Da er det en fantastisk dag! Det er bare awesome! Og ting er det. Høres kanskje tragisk ut for noen, for meg høres det fantastisk ut. Det er faktisk nok for meg. Jeg kan gå rundt med et smil nesten hele dagen, bare fordi jeg står opp. Har det rimelig greit. Det regner ikke. Super, hvor mye bedre kan det bli? Og jeg mener virkelig, det ene, håndtering gode dager, funker ikke uten håndtering av dårlige dager. Man finner en balanse i hverdagen. For meg var det rett og slett å være ærlig overfor meg selv. Er det noe galt? Sliter jeg? Har jeg det godt? Og bare leve det livet jeg har så bevisst som mulig, en dag om gangen. Okay.